Du hører nå på Daniel Joakim, en podcast med filosofi i møte med Gud, vitenskap, kristentro, etikk og mye mer. I dag så har jeg fått besøk av Anders Kvellestad. Han er partikkelfysiker ved Universitetet i Oslo, men enda viktigere er det at han er Tottenham-supporter, og enda viktigere enn det så er det at han er fra en liten bygd i Telemark som heter Bamble. Akkurat samme som meg, så selv om jeg kanskje mislykker, så er det for at han beviser på at en så liten bygd faktisk kan produsere en oppegående person. Jeg og Anders har pratet litt om hvordan det er å leve som vitenskapsmann, hva han gjør. Vi har pratet litt om de minste bestanddelene i universet, om vitenskapens grenser, om Gud, og ikke minst det å prøve å være et fornuftig menneske samtidig som du lever med en kristen tro på lasset. Så minner jeg dessuten på at vi har en premieutdeling gående nå. Nettopp fordi boka Grill en kristen har blitt solgt i 5000 eksemplarer siden den ble lansert sist sommer, hvor jeg har skrevet dette kapitlene, så gir vi nå vekk 3 eksemplarer av dette her, fritt tilsendt over de neste 3 ukene. Og det eneste du trenger for å få deg en av disse er enten å sende en melding med feedback, kommentarer, ønsker om gjester, temaer og så videre til mail@danieljoakim.org eller på Facebook. Eller nummer 2, du kan gå inn på iTunes, søke opp denne podcasten og gi den en stjernerating og en review. Og da må du også i tillegg si fra på mail eller på Facebook at du har gjort det, siden ikke jeg finner hverken navn eller adresse på iTunes. Og da er du automatisk, uansett om du har kommentert positivt eller negativt, med i trekningen av 3 bøker over 3 uker som blir fritt tilsendt hjem til deg. Så sett frem kaffen, sett på noe stearinlys, så tror jeg dere har en god time å vente. Dette er Anders Kvellestad. Ønsker vi velkommen til Anders Kvellestad, som er partikkelfysiker ved Universitetet i Oslo, og nå er forsker. Velkommen. Tusen takk, det er veldig hyggelig å være her. Vi har en litt, jeg vil egentlig kalle det for en litt sånn morsom bakgrunn. Jeg tror ikke jeg visste hvem du var, jeg tror ikke du visste hvem jeg var. Stemmer. I 2016, hvor vi begynte å følge hverandre på Twitter, og vi hadde dette arrangementet som heter Filosofiuka, og så tenkte jeg at nei, det hadde vært kjekt å få med han. Og så plutselig så hører jeg litt med familien min, og så finner jeg ut at først og fremst jeg er fra samme sted, Bamble, et lite sted med ca. 10 000 innbyggere, ja. Og ikke bare det, vi er begge kirkeaktive foreldre. Stemmer. Så alle forhold skulle måtte tilsi at i hvert fall vi skulle kjenne til hverandre fra før, ja. Det var altså Twitter som måtte til. Det var Twitter som måtte til, og vi heier på samme fotballag, så vi, som jo også er en viktig identitetsmarker. Ikke minst. Vi er fullt enige med at Tottenham er veien til frelse, og Arsenal går motsatt vei. Absolutt. Veldig bra. Men du havnet altså som, du fant et sted på veien at du hadde en dyp lidenskap for å finne ut av hvordan universet fungerte. Hvordan startet det? Det startet med dinosaurer, som det bør, synes jeg. En hver god vitenskapskarriere bør begynne med dinosaurer. Nei, jeg har lest et sted at de fleste, eller veldig mange da, en betydelig andel av de som ender opp som forskere har hatt en interesse i barndommen for enten verdensrommet eller dinosaurer. At det ofte er et av de stedene interessen for naturvitenskap begynner. Og for meg så var det begge deler. Jeg kledde meg ut som Tyrannosaurus Rex i barnehagen. Mamma syntes det var litt utfordrende å sy Tyrannosaurus Rex-kostyme til meg. Hun var nå påpå på indianer eller cowboy, men jeg skulle være Tyrannosaurus Rex. Så jeg var tidlig interessert i naturen, og var ganske lenge overbevist om at jeg skulle bli, paleontolog. Jeg visste ikke at det var det het, jeg skulle bare bli dinosaurforsker. Ja, så du på Friends og syntes at Ross Geller var kul? Friends kom inn i livet mitt litt senere. Ja. Ja, men ja, jeg følte nok en viss sånn slektskap til Ross når jeg begynte å se Friends. Og så hadde jeg selvfølgelig en periode der jeg skulle bli rockestjerne, og en periode der jeg skulle bli proff på Tottenham. Men så når realitetene ble klare for meg, Så det var på slutten av videregående at jeg oppdaget at matematikk og fysikk, det var fag der jeg gjorde det greit, som jeg hadde et visst talent for. Og så syntes jeg det var veldig gøy. Så det var på videregående at jeg fant ut at ok, jeg skal studere fysikk, det er det jeg skal gjøre. Så det var der det begynte. Så brukte jeg et par år på, før jeg faktisk kom i gang med fysikkstudiene. Jeg var ett år i militæret, og så var jeg ett år på Sagavold Folkehøgskole på musikklinja. Og så endelig så kom jeg i gang med fysikken da. Mm.
Og hva var det som tiltrakk deg da først? Var det rett og slett bare kunnskap for kunnskapens egen del, eller var det pengene som stort sett er det som motiverer? Det er jo åpenbart pengene som trekker folk til å studere teoretisk fysikk. Nei, det er ikke så mye penger inne i bildet. Jeg tror, ok, det er mange grunner her. Det første var det at det var noe jeg var relativt flink til. Når jeg skulle begynne å studere på universitetet, så lurte jeg på, det var to retninger jeg vurderte. Det ene var fysikk, og det andre var sammenlignende politikk. For jeg synes politikk var så veldig spennende. Og så tenkte jeg vel med meg selv at, ok, det er antagelig lettere å få jobb som fysiker og så liksom følge politikk på fritida enn motsatt, så liksom følge fysikk på fritida. Så da valgte jeg fysikk der, og har for så vidt ikke angret på det da. Etter hvert, så har jeg er veldig opptatt av kunnskap for kunnskapens skyld. Det er en veldig viktig verdi for meg. Etter hvert da, jeg flyttet til Bergen, studerte bachelor og master på universitetet her i fysikk, og så etter 5 år i Bergen. Jeg er en av få østlendinger som blir virkelig varm om hjertet når jeg hører Bergens dialekt, men etter... Varm om hjertet av sinne, sånn som jeg, eller? Nei, jeg synes det er så vakkert. Jeg blir ja, varm om hjertet, det er bergensk her, er nydelig. Men så da, fant jeg veien tilbake til Østlandet, og tok en doktorgrad i da, teoretisk partikkelfysikk i Oslo. Og i retrospekt så har jeg funnet at det har en motivasjon til, for, som knytter seg til det politiske, for å jobbe med partikkelfysikk. Og det er det at det er omtrent så lite kommersielt som du kan få det. Det er veldig lite innslag av motivasjon av penger, det er veldig lite innslag av... Altså det er mye statuskamp, og det er mye, altså. Partikkelfysikk er ikke et liksom, nirvana der alle er snille og fredelige, men det er noen verdier som er ganske tydelige i partikkelfysikkforskningsmiljøet, og det er sånne ting som ja, verdien av kunnskap for kunnskapens skyld, at forskning skal være åpent tilgjengelig. Når vi skriver et dataprogram, så legger vi det ut, så legger vi ut koden på internett. Vi skal frigjøre forskningsdataene våre. Så den politiske delen av meg opplever dette som et bitte lille opprør mot en alt for kommersiell kapitalisme. Ja. Hva slags ting jobber du med nå? Så jeg er partikkelfysiker, en teoretisk partikkelfysiker, så vi deler oss litt sånn i to. Du har de som gjør eksperimenter, og så har du de som er teoretikere og som gjør mer matematikk og mye programmering. Og det jeg, kanskje det viktigste jeg jobber med, er at jeg prøver å tolke eksperimentelle data, for eksempel fra denne Large Hadron Collider på CERN, som er liksom det største eksperimentet vi har da. Og det noe jeg bruker mye tid på er å ta resultatene derfra og så analysere de og se hva betyr disse resultatene for gyldigheten av ulike nye partikkelfysikkteorier. Var det samme eksperimentet hvor de fant Higgs-bosonen? Stemmer. Så det var liksom det var den store oppdagelsen de så langt har gjort på LHC, var at de oppdaget Higgs-bosonen i 2012. Ja. Og det er altså en stor partikkelakselerator i Schweiz, langt under bakken? Langt under bakken. Den ligger 100 meter under bakken. Den ligger på grensa mellom Schweiz og Frankrike, og er en gigantisk ring, underjordisk ring, 27 kilometer i omkrets. Der man akselererer protoner, altså hydrogenkjerner, i opp mot nesten lysets hastighet, og så kolliderer man de sammen, og så har man da en rekke store detektorer som essensielt fungerer som gigantiske digitalkameraer, som da prøver å registrere dataene fra disse kollisjonene, og det er liksom hundrevis av millioner av kollisjoner i sekundene. Og så prøver man da å se på de statistiske mønsterne i disse dataene, og så prøver man å finne spor da av ting som kan bryte med vår rådende teori. Så i partikkelfysikk i dag så har vi en teori, den liksom den gjeldende etablerte teorien er den som har fått det ganske kjedelige navnet standardmodellen. Og i den teorien, som funker veldig bra, stort sett, så forventet vi at det skulle finnes et Higgs-boson. Så den oppdagelsen da i 2012 ble liksom den første, eller den siste, det var den siste brikka som falt på plass i denne standardmodellen.
Og nå jo da det eneste alle fysikere nå håper på å motbevise denne standmodellen. For vi tror ikke det var enden på visa, vi tror det finnes liksom større, bedre teorier. Og det det jeg jobber med, prøver å analysere disse teoriene og se, finnes det noen spor i disse dataene som kan tyde på at noen av disse større teoriene stemmer. Så det spørsmål som vi prøver å forklare mørk materie, vi prøver å forklare hvorfor det finnes et lite overskudd av materie over antimaterie i universet, den typen, den typen spørsmål. Og hva er på en måte din forslag til alternativ til standardmodellen? Hvordan ser det ut for en layman, holdt jeg på å si? Vi dobler antall partikler, det mitt forslag. Nei, det selvfølgelig ikke mitt forslag. Men det et godt forslag. Det en av de, kanskje den mest populære nye partikkelfysikkteorien de siste 20 årene, en tanke som kalles supersymmetri. Og det finnes mange grunner til å, at vi... Det finnes mange gode grunner til å tro på supersymmetri fra liksom, teoretisk ståsted. En av de viktigste grunnene er spørsmålet om hvorfor var Higgs-bosonet lett nok? Hvorfor var massen til Higgs-bosonet lav nok til at vi kunne oppdage den på CERN? Et annet er spørsmål som hva er mørk materie, som vi føler oss nesten helt sikre på at det finnes noe materie ute i universet. Det finnes veldig mye av den. Men vi klarer ikke detektere den. Vi har ikke liksom, det eneste måten vi merker den på så langt er på grunn av gravitasjonell tiltrekning. Vi klarer ikke se den gjennom elektromagnetisme, sånn som vi kan gjøre med de andre partiklene. Så supersymmetri har en forklaring på hva den mørk materie kan være, for eksempel. Så dette har vært en enormt populær teori, og jeg ble på en måte, gjennom min utdanning, så ble jeg oppdratt, om du vil, i den rette tro, som er da, å tro på supersymmetri. Jeg har fortsatt tro på at det er en mulig teori. Jeg har også begynt å studere andre teorier, fordi så langt så har vi ikke funnet noe tegn til disse supersymmetriske partiklene. Mm. Hvis jeg kan oppsummere det, hvor mange alternativer er det som måtte hyppig diskuteres i dag? Oi, det faktisk vanskelig å oppsummere. Det finnes på en måte noen store... Altså, antallet spesifikke teorier er nesten, altså det er et latterlig stort tall, men det finnes noen store rammeverk. Supersymmetri er et sånt rammeverk, og innenfor supersymmetri så kan du formulere nær uendelig mange teorier. Så har du det, noe som kalles Grand Unified Theories, GUT-teorier, som du kan knytte til supersymmetri hvis du vil. Det er på en måte et stort rammeverk. Så har du rammeverk som satser på at for eksempel kanskje Higgs-partikkelen ikke er en elementær partikkel, kanskje den faktisk består av noe mindre. Det noe vi kaller composite Higgs. Så det finnes, ok, nå skal jeg plukke tall ut av løslufta her, men la oss si 10 roughly sånn store rammeverk da. Ja. Men innenfor her så finnes det et nær uendelig antall teorier, så vi blir ikke arbeidsledige. Like mange teorier som det finnes teoretikere? Absolutt. Problemet vårt er ikke mangel på teorier, problemet vårt er mangel på nye data. Ja. Når du må bygge en 27 kilometer lang ring 100 meter under bakken, eller sende opp satellitter i verdensrommet for å lete etter spor etter mørk materie, det begynner å bli såpass komplisert å skaffe nye data, at det er liksom, vi trenger mer data. Det er det vi savner i feltet mitt nå. Spennende, så der er du i dag, men det som også er interessant for lytterne våre er at med deg på denne reisen så hadde du i hvert fall en tro, en kristen tro fra barns bein av. Var det utfordrende når du fant ut at ja, men det å utforske naturen er det jeg skulle gjøre? Ja. For det ligger i en måte en bakgrunnsnarrativ i kulturen vår om at disse to tingene, de lar seg ikke forene så godt. Ikke sant? Det er en bedre kristen, såkalt kristen karrierevei å bli... Og bli prest, om ikke det i hvert fall sykepleier eller lærer en sånn ting. Ikke sant. Det er et narrativ som absolutt er der. Og svaret på om har dette vært problematisk, svaret på det er på en måte både ja og nei. For på en måte så, internt for min egen del, så løste jeg i hermetegn denne konflikten når jeg var sånn 7-8 år gammel. Fordi farfaren min var prest, og farmor var prestekone, og
Og når vi da var på besøk hos de som liten, så var jeg mye der, og farmor passet oss av og til, og hun sørget for at vi barna lekte jo mye, men det var også et visst sånn element av oppdragelse, og i, en god kristen oppdragelse i denne leken. Så hun lærte oss litt om de ulike bibelhistoriene og den, disse tingene, men samtidig så var jeg fryktelig interessert i dinosaurer. Så jeg hadde jo sett på programmet på TV at dinosaurene levde for milliarder år siden. Og så når da bestemor fortalte meg om Adam og Eva, og at det ikke var, at det var mennesker, og det var de første menneskene, og den skapelseshistorien, sånn, så måtte jeg bare spørre henne, ja, men bestemor, hvor var dinosaurene? Og bestemors svar var at nei, det, de var ikke der. Essensielt var liksom svarene svar, ikke hør på det snakk om dinosaurene på TV. At dinosaurer aldri har eksistert? Ja, jeg tror ikke vi egentlig hadde tenkt over problemet en gang. Det, i hennes verdensbilde var ikke dette et problem. Så budskapet var velment, men det var essensielt ikke hør på de der dinosaurdokumentarene på TV. Men så ble det veldig fort, veldig tydelig for meg at ja, men, i dette spørsmålet så tror jeg heller jeg skal stole på de der dinosaurforskerne på TV, og ikke bestemor. Men så skjønte jeg at men det betyr ikke at alt dette andre står og faller på hele denne troen som bestemor og bestefar og familien min har hatt. Det står ikke og faller på spørsmålet om fantes det dinosaurer, hva er jorda gammel, den type ting. Så jeg bare ganske tidlig så forsto jeg at nei, dette må passe sammen på en eller annen måte. Så på den måten så løste jeg det internt litt sånn tidlig. Men så vokser man jo opp da, i, som du sier, det er et sånt kulturelt narrativ om at ja, men det må jo være, det må jo åpenbart være en konflikt her. Det må jo åpenbart være irrasjonelt å tro på noe noe ikke fysisk, noe i hvert fall noe som går forbi det rent empiriske. Ja, ikke sant? Så det har absolutt vært perioder i livet mitt hvor jeg nok ikke har vært så stolt er kanskje ikke riktig ord å bruke, men jo, kanskje det er det. Altså, jeg har ikke fronta min egen tro, og jeg gjør ikke det nå heller, egentlig, så mye. Fordi min tro har alltid, altså, selv om jeg ikke tror det er en nødvendig konflikt, det mellom det å jobbe med naturvitenskap og forholde seg til et naturvitenskapelig verdensbilde, og det å ha en kristen tro, så har min kristne tro alltid kommet med en stor dose tvil. Det er veldig få dager der jeg er 100% overbevist om at jeg har skjønt det, om at mitt verdensbilde stemmer. Som regel er jeg ganske, føler jeg meg ganske utrygg på det. Og den utryggheten blir også, den blir styrka da, hvis når du vokser opp med et inntrykk at det må være en konflikt her. Selv om jeg personlig ikke har sett den, selv om jeg personlig ikke har opplevd den, så er det så tydelig fra kulturen at åpenbart er det en konflikt her. Så jeg ventet, altså opp gjennom videregående, opp gjennom når jeg begynte på universitetet og så videre, så var det akkurat som jeg hele tiden gikk med en forventning om at nå må jeg snart innse hvor problemet ligger. For det skal åpenbart være et problem et sted. Jeg husker, det var omtrent når jeg hadde begynt, eller på når det første året jeg begynte å studere fysikk. Så dette var rundt utgivelsen av Richard Dawkins' The God Illusion. Omtrent der. Og den ble jo da liksom presentert som liksom, her er kronargumentet, ikke sant? For hvorfor det må være en konflikt, og hvorfor det er irrasjonelt å tro. Så jeg brukte en påske. Det var en spesiell måte å bruke påska på, men det jeg leste den påska var Richard Dawkins' The God Illusion. Og var oppriktig forberedt på at, ok, når jeg er ferdig med denne boka, så kan det hende at jeg har mistet troen min. Jeg liksom prøvde å forberede meg mentalt på det. Og det hadde jo den motsatte effekten. Fordi jeg kom til enden av den boka og tenkte, var det det beste? Var dette det beste argumentet for den påståtte konflikten? Så den gradvise liksom opplevelsen at jeg har hørt mye snakk om denne konflikten, men jeg ser aldri, den ser aldri ut til å gjelde den formen for tro som jeg har. Det gjorde meg på en måte gradvis litt tryggere, i hvert fall, på eget ståsted. Så Richard Dawkins ble en sånn trostyrkende opplevelse? Ja, rett og slett. Kanskje ikke akkurat sånn han hadde håpet at den boka skulle virke, men for meg så ble det det.
det ga meg større tiltro til at altså, selv om jeg synes mitt eget ståsted kan virke tidvis uforståelig og mystisk, så har jeg til gode å bli så overbevist av et ateistisk eller et alternativt livssyn at det har vært nok for meg til å faktisk skifte ståsted selv. Jeg merker ofte at jeg er ganske glad på ateister sine vegne. At, jeg startet også dette her med nyateismen, og det var på en måte da jeg også måtte ta et bevisst valg og et bevisst oppgjør med hva tror jeg egentlig på. Og fant ut at ja, det er absolutt reelle spørsmål som tidligvis kommer opp, men det er på en måte ikke den der totale kraften da, som gjør at dersom dette var det beste man hadde å stille med, så... Ja. Men at det heldigvis finnes artister med betydelig større intellektuell slagkraft. Og det, det gleder meg nesten. ja, meg også. Og jeg har jo skjønt at det er helt andre kilder jeg må gå til for å liksom virkelig finne de filosofisk kraftige argumentene. Og de kildene er jo veldig interessante, men de ser også ganske annerledes ut. Det er på en måte ikke den der banale sikkerheten at hei, jeg er fornuftig, og du lider av en vrangforestilling. Ikke sant? Det er noe med det. Det er der vi starter. Ja, det er riktig. Men så prøver jeg hele tiden å være ærlig på at for meg så er på en måte livssynet mitt stadig en sånn der work in progress. Jeg tror ikke nå at jeg i 2018 har liksom, ja, nå har jeg funnet svaret, og dette kommer jeg til å stå på resten av livet. Jeg begynte et sted, vi har alle et utgangspunkt. Mitt utgangspunkt var en det jeg vil anse som en høyst gjennomsnittlig oppdragelse fra et gjennomsnittlig kristent hjem. Det har vært mitt liksom, startsted, og alle har sine startsted, og så har jeg ikke liksom jeg har ikke møtt overbevisende nok argumenter til å fundamentalt skifte syn. Men kanskje om 2 år, om 5 år, om 10 år kanskje har jeg endt et annet sted. Jeg vet ikke, men det er liksom per dags dato her står jeg. Du snakker om denne påståtte konflikten. I neste episode skal vi prate med Tommy Cleish, fysikkprofessor, som skriver mer om dette her at nei, tro og vitenskap er ikke så mye to ting du kan prate ulikt om, men er egentlig en måte integrert del av den dypt menneskelige aktiviteten som er en etterstreben da, etter sannhet. Og når mennesker søker sannhet, så tar vi til ulike verktøy, og så prøver vi å utføre den aktiviteten. Ja. Men hvor gikk du hen når du oppdaget at det var kanskje ikke en konflikt allikevel, men det holder jo på en måte ikke. Det er ikke det at det ikke er en konflikt. Du ønsker jo, altså ingen ønsker å tro på noe som åpenbart er tull, du ønsker på en måte å tro på det som er det beste alternativet. Ja, og det at, altså bare for å begynne der, det at den ideen om en historisk konflikt, det at det er en relativt moderne myte, det var for meg en ganske, hva skal vi si, det var noe jeg ikke innså før langt ut på universitetet. Jeg kom over Bjørnar og Davidsen sin bok Da jorden ble flat. Det var et godt sted å begynne for å få røske opp i egen mangelfulle historieforståelse. Som en følge av det, så ble jeg gradvis mer og mer interessert i vitenskapshistorie, og spesielt samspillet mellom kirkehistorie og vitenskapshistorie. Så den opplevelsen av at å være, det trenger ikke være en konflikt, som forsker, som fysiker, så kan jeg se meg selv i en ganske stolt kristen tradisjon av samspill mellom forskning, naturvitenskapelig utforskning, som det er rart å snakke om forskning når man snakker om ting som skjedde for 1000 år siden, men sånn naturvitenskapelig utforskertrang da. Og kristens ståsted, at der er det et stort samspill. Så det var viktig, det har vært viktig for meg personlig, fordi det har gjort at jeg kan den tidvis flauheten over å være kristen som jeg kunne oppleve tidligere, den har forsvunnet litt. Jeg kan fortsatt kjenne på det. Det finnes absolutt dager der jeg ikke
har så lyst til å vedkjenne meg kristen tro. Og så finnes det dager der jeg føler meg tryggere på det. Men den, å lære mer om, om den historien har absolutt påvirket dette i en positiv retning for mitt kristne livssyn. Men som du sier, så er det også et spørsmål. Du har ikke bare lyst til å unngå å holde på et, hva skal vi si, at noe er konsistent er på en måte et minimumskrav. Du har lyst til å prøve å finne det beste, det mest konsistente livssynet. Og dette er et spørsmål som både interesserer meg og plager meg. Det plager meg fordi det virker fryktelig tilfeldig at jeg som er vokst opp i et kristent hjem og et relativt kristent samfunn skulle komme frem til at jeg har, tilfeldigvis så er kristendommen det beste livssynet. Jeg har en mistanke om at jeg kunne blitt en ganske god liberal, moderat muslim også. Fordi en del av de liksom filosofiske grunntankene om at ok, en, kanskje man trenger noe sånt som en skaper, den type ting, kunne talt til meg også fra andre livssyn. Så man, jeg vil på en måte anerkjenne at det er helt sikkert et aspekt av det. Men så har jeg også, synes jeg det er en viktig fortelling som du kan fortelle gjennom fra det kristne ståstedet, nemlig spørsmålet ok, hvorfor oppstod moderne naturvitenskap i Europa, i Vesten? Hvorfor oppstod det ikke i Østen? Eller andre høyt utviklet og veldig store riker og samfunn og kulturer? Hva var det som gjorde med, hva var det med Vesten som gjorde at det vi i dag ser på som moderne naturvitenskap fant sin spire her? Og da blir jeg ganske, jeg synes det er en ganske overbevisende fortelling, den du da kan fortelle om at det kristne, det klassiske kristne gudsbildet, Gud som en på en måte absolutt rasjonell lovgiver, absolutt god, absolutt rasjonell, det finnes en sånn rasjonell grunnstein til eksistensen, at hvis du har den filosofiske grunntanken, så har du allerede en forventning om at den fysiske verden skal gjenspeile dette på en måte. Så tanken om at det gir mening å lete etter mønster, det gir mening å lete etter lover i naturen, er noe som relativt naturlig springer ut av et kristent livssyn. Og det kan virke ganske åpenbart for oss som er oppvokst i Norge på, i vår tid, men for de omkransende kulturer så var det jo på ingen måte åpenbart. Ikke sant? At det var noe slik som en, ja, som en objektiv lovmessighet, og at universet var grunnleggende rasjonelt. Ja, ikke sant? Og denne kristne tanken om det er vel det som omtales som de to bøkene, at det finnes på en måte, det finnes to veier til å, komplementære veier til å lære om Gud og lære om skapelsen, og det ene er gjennom historisk og gjennom teksten, gjennom Bibelen, men det andre er å studere naturen, at det er på en måte en måte å du kan se på det som en måte å lovprise Gud på, og det er også en måte å lære noe om Gud, og det er et perspektiv som jeg finner ganske dyp glede i da. Det er at jeg på den måten kan knytte det jeg gjør i det daglige, som føles ofte veldig teknisk og langt fjernet fra religiøse funderinger, at jeg i bunn og grunn så kan jeg ta et steg tilbake, og så kan jeg se på det i dette større bildet, at det jeg studerer fra, sett fra dette kristne ståstedet, er skaperverket. Vi lærer noe teologisk viktig ved å studere naturen. Og når man ser tilbake, så er jo dette her også en ganske grunnleggende versjon for disse pionerene, helt fra 1200-1300-tallet, og fram med disse kjente skikkelsene som vi kjenner til, med Sir Francis Bacon og Copernicus og Galilei og alle disse her, at naturen vi studerer er ikke bare en natur, slik at når vi lærer om naturen, så lærer vi ikke bare om naturen, og punkt om finale, ferdig med det, men du lærer jo noe om, nærmest om Gud selv, og hvordan Gud selv har valgt å skape. Ja. Og man trenger ikke nødvendigvis være enig med det, men jeg tror i hvert fall man kan forstå at det gir en slags ekstra motivasjon
for en person som tror at dette er sant. Ja, og så er det jo selvfølgelig da viktig å si at åpenbart, og det er jo et rent empirisk spørsmål, åpenbart trenger man ikke være enig i dette filosofiske grunnsynet for å gjøre god vitenskap og for å se motivasjon i vitenskap. Men hvis man er åpen for det perspektivet, så kan det tilføre en slags ekstra dimensjon. Og et sånt, altså et eksempel da, på at vi kanskje lærer noe om Gud gjennom naturvitenskap, som jeg synes er veldig givende, er for eksempel spørsmålet om evolusjon, eller som er enda nærmere mitt felt, spørsmål om kvantefysikk og hvordan liksom, naturen fungerer på veldig sånn finkorna skala. At det vi finner når vi studerer naturen, er at naturen er i en sånn form for evig skapelse. Skapelse er ikke noe som skjedde, det var ikke et trylleslag for 6000 år siden eller noe sånt. Det vi ser er en natur som er i kontinuerlig skapelse, og vi er en del av den prosessen. Livsformer utvikler seg over tid, blir til tilsynelatende veldig forskjellige livsformer. Vi ser kaotisk, vi ser på en måte strukturer som oppstår fra tilsynelatende kaotisk og tilfeldig bevegelse nede på molekylnivået, så oppstår det. Det former seg stabile og viktige strukturer, komplekse strukturer. Og hvis du går helt ned til liksom kvantefysikknivået, så ser vi en natur som på en måte utforsker muligheter. Naturen ser ikke 100% deterministisk ut. Det er en slags sånn slingringsmonn i naturen på den minste skalaen. Så det er en viss sånn, det er et veldig levende bilde av skapverket, som for meg resonerer veldig med en skapergud, da, som er noe mer, som er noe større, som er noe vakrere enn den tryllekunstnerguden som man kanskje har hørt om i andre sammenhenger. Og det er veldig interessant. Det er jo en gammel jødisk tanke, det der, egentlig, at Gud er på en måte den som trekker orden ut av kaos. Og at hva betyr det at Gud er skaper? Jeg merker ofte at når jeg prater med ateister og spør dem hvorfor tror de ikke på Gud, og så beskriver de grunnene sine, og så er det veldig lett å sette sånn etter slutten og si at vet du hva? Den guden tror ikke jeg på heller, så da er vi helt enige. Men at når vi snakker om Gud som skaper, da, så er det ikke denne tryllekunstneren vi snakker om. Det er ikke et eller annet menneskeliggende vesen som er veldig mye større, som entrer inn i historien på et punkt, enten for 6000 år siden, 10000 år siden, eller 13,7 milliarder år siden med Big Bang. Setter et eller annet maskinmerk i gang, og så trekker seg unna. Men jeg tror et av de beste spørsmålene for mitt, rett og slett bare å skape undring, er, man sier ofte i filosofien, så de enkle spørsmålene er gjerne de beste. Barn er de beste filosofene. Gamle mennesker med 30 års utdannelse er ofte forferdelige filosofer, for de stiller seg selv spørsmål som ingen har interesse av. Ja, spesielt hvis de er fysikere, for kan i stort sett de uttaler seg om filosofiske spørsmål de ikke har noen grunnlag for også. Men bare sånne spørsmål da, som hva er eksistens? Ja. Altså, jeg tenker at mennesker gikk glipp av noe når vi måtte vokse opp og ble så vant til at ting bare er som de er, at vi glemte å stille oss selv i spørsmålene. Tenk om å gjenoppdage den der barnets fascinasjon for å løpe rundt og tenke at alt er nytt, og så løpe bort et tre, og så hva i alle dager er dette her, hva slags struktur er det, hvor kommer det fra, hva, og så videre. Og så løpe bort en hund, og så måtte, hva i alle dager er det, hvorfor er snuta kald, hvor kommer det fra, hva gjør det. Men rett og slett det er et grunnleggende spørsmål, hva er eksistens? Og denne her åpenbaringen at ja, men eksistens er ikke noe som er åpenbart i det hele tatt. Nei. Og ikke minst hva er på en måte de nødvendige forutsetningene for eksistens. Ja. Og forstå det at Gud som skaper betyr ikke at han var der på et visst tidspunkt og satte et maskinverk i gang, men at Gud som skaper betyr at han er den kontinuerlige opprettholderen av all eksistens, at eksistens i seg selv er umulig, isolert fra den som er eksistensen selv. Og det gir på en måte en ny sånn, som du sier da, veldig sånn levende
levende forståelse, tenker jeg at ja, men Gud er ikke noe som er der ute som jeg kan connecte meg på eller connecte meg av, eller som var der langt tilbake i historien og satt alt i gang, men Gud er på en måte, Gud er det første prinsippet som gjør at jeg kan løpe rundt her og nå og enten se på tv-serier eller, eller studere fysikk. Ikke sant, så det er et av de liksom viktige, hva skal jeg si, bildene i hodet mitt er akkurat det at jeg har ikke lyst til å plassere Gud ved begynnelsen av Big Bang, for eksempel. Jeg spør meg, så er det ikke usannsynlig at det har vært... altså, for det første så vet jeg ikke engang, vi vet ikke hvordan tid utvikler seg. Har det vært noe som vi kan kalle tid for Big Bang, den type ting? Finns det multivers, finns det mange univers, den type ting? Jeg har ikke lyst til å plassere Gud noe sted der. Det mentale bildet jeg har, og som føles viktigere, er, som du sier, Gud som opprettholder. Han ligger ikke foran som en sånn prime mover, men han er en sånn evig opprettholder av eksistensen. Han er svaret på spørsmålet hvorfor eksistens? Hvorfor i all verden skal den materielle verden gå til alt det bryet der og eksistere? Og det er også altså, det grunnleggende spørsmålet er det spørsmålet som i størst grad har holdt meg igjen til den, altså gjort at jeg har klart å holde på den kristne troen i perioder der jeg har tvilt veldig sterkt. Fordi jeg føler at et ateistisk livssyn, jeg opplever ikke at det tar inn over seg størrelsen, dypheten i spørsmålet. Hvorfor i all verden skal noe eksistere? Jeg elsker fysikk, og fysikk er ikke bare yrke mitt, men min store lidenskap, men jeg har aldri sett noen tegn i fysikken eller i naturvitenskapen til noe som kan forklare sin egen eksistens. Det slår meg som det er på en måte en filosofisk egenskap som det materielle tilsynelatende ikke har. Så jeg trenger, i bunn og grunn så er det liksom, jeg kommer alltid tilbake til det at jeg trenger et filosofisk fundament for eksistens. Og det har for meg vært liksom det sentrale spørsmålet som ofte har, ja. Og kanskje ikke bare at du ikke har funnet det, som du sier, innenfor fysikken, men man må stille seg spørsmålet, hva i alle dager kan det bety at noe som er materielt forklarer seg selv? At noe som har materiell utstrekning, og ja, som Thomas Aquinas sitt tredje gudsbevis sier, at alt som har materiell utstrekning er på en måte tenderer mot å i hvert fall gå i korrupsjon eller oppløsning, eller i hvert fall en eller annen tilstand hvor det oppløses og settes sammen på en ny måte. Ja, det høres ut som altså det høres ut som relevante innvendinger. Jeg er alltid siden jeg kommer fra liksom naturviter og fysikersiden og ikke fra filosofsiden, så er jeg alltid litt sånn, jeg er alltid litt skeptisk. Jeg møter sånne filosofisk tilsynelatende veldig, hva skal jeg si, vanntette argumentasjonsrekker, så møter jeg det alltid med en viss sånn skepsis, der jeg har lyst til å stille spørsmålet på hvert eneste steg, sånn, ja, men hvordan kan du være sikker på det? Hvor sikker er du? Jeg er veldig sånn, i hodet mitt så fungerer alt gjennom sannsynlighetsregning. Jeg er sjeldent 100% sikker på noe. Jeg er som regel 50% eller 70% sikker. Hvor stor tiltro har jeg til dette utsagnet, og så videre. Så hvis ikke du har tro på Gud, så har du i hvert fall trodd på Thomas Bayes? Ja, ja, jeg er bayesianer til min død. Så det er, hvis man har ikke forstått sannsynlighetsregning og betydningen av sannsynlighet før man har satt seg inn i bayesiansk sannsynlighet. Det kan anbefales for alle. Men jo, altså, for eksempel en antagelse om materiell utstrekning, jeg er ikke overbevist om at altså, det kan godt hende at den o-store fysikkteorien som vi forhåpentligvis finner en dag ikke har den betingelsen at noe har materiell utstrekning. Du har for eksempel teorier i dag, såkalt sånn hologramteorier, som hvis du tolker de veldig bokstavlig, så sier de essensielt at vår opplevelse av den tredimensionale verden er en slags illusion, at all informasjon ligger på en todimensional overflate,
at det vi opplever som tre dimensjoner er et hologram på samme måte som du kan se de der fancy små hologrammene på bankkortet ditt, som ser ut som det har tredimensjonal utstrekning, men det har egentlig ikke det. Da sier du i hvert fall at selv om ikke ting har tredimensjonal utstrekning, så har de todimensjonal. Ja, ja, men dette er bare et eksempel på at jeg er veldig skeptisk til å legge for store føringer på hva hva jeg tror at den dypeste fysikkteorien skal være. Jeg tror den kan være fryktelig, fryktelig annerledes enn det vi opplever som noe fysisk i dag. Men det jeg ikke tror er at den på en eller annen magisk måte skal kunne forklare sin egen eksistens. Det vil være en lov, det vil være en matematisk struktur, og det vil være noen, det må være noen ting i den ligningen, det være seg kvantemekaniske tilstander, kvantefelt, strenger, et eller annet. Det vil være noen objekter i den ligningen, og det vil være en form på den ligningen, og den kan ikke forklare seg selv. Det er liksom, og her trenger jeg, der vil noen stoppe og si ja, spørsmål utover det gir ikke mening, og det er bare grunnleggende uenig. Jeg tror de spørsmålene gir veldig mening, og jeg tror det er de dypeste spørsmålene vi kan stille oss. Ja. Jeg alltid synes at det har vært så merkelig at noen mennesker har bare lyst til å sette foten et eller annet sted og si at spørsmål utover dette gir ingen mening. Ja. For det virker som man på en måte bare privilegierer de enkle spørsmålene. Altså det er jo det er som å gå på universitetet, melde seg opp på alle de enkle fagene, som du vet at du kommer til å få god karakter i, men unngå de vanskelige fagene og si at nei, de vil jeg ikke ta, fordi jeg er ganske meningsløs uansett. Som du sier, det er fantastisk å bare fortsette å stille spørsmål. Ja, og gjøre de mest banale spørsmålene som finnes. Ikke sant? Det, altså, fremgang fås som regel når man, altså, man får... Det går fremover i naturvitenskapen når vi klarer å finne det rette spørsmålet, stille det rette spørsmålet. Så er det stort sett snakk om liksom, teknikaliteter, og okay, klarer vi å løse den ligningen? Men spørsmålet var å sette opp den ligningen du prøvde å løse i utgangspunktet. Ja. Så liksom, verdien av å fortsette å stille spørsmål, og det er også en sånn... Det er noe nesten paradoksalt der over at igjen trekker dette tilbake til konflikttesen. En av de noe av det man ofte hører da, om jeg har ikke lyst til å snakke om religion generelt, men om kristendom, er at det har vært på en måte begrensende. At det sier at noen spørsmål er forbudt. Du får ikke lov til å stille spørsmål om dette i naturen. Og det er, la oss si det sånn, det har aldri vært den opplevelsen jeg har hatt, og det er ikke en historie som jeg finner i noen aspekter, noen deler av kristendommen, absolutt, men ikke den retningen som jeg føler meg hjemme i. Og da, som du sier, at du da har et språk for å stille spørsmål som går utover det rent materielle, som går utover det rent fysiske. Og ikke bare si at hvis det ikke er fysikk, så er det ikke lenger et vettugt spørsmål. Det har veldig den der... Jeg har en hammer, og hvis problemet ikke er en spiker eller noe som skal snekkeres, så er det ikke et virkelig problem. Jeg har ikke noe tro på det. Ja. Og det virker litt sirkulært også, at du starter med at jeg tror at alt som er virkelig er fysisk på den måten som, og ikke bare fysisk, men fysisk på en ganske i en spesiell forstand. Det er jo nesten umulig å definere hva som er fysisk. Men også sier du at ja, men dette her virker ikke til å være fysisk, og ja, nummer tre da, derfor kan ikke dette her eksistere. Men at en virkelig kritisk utprøvning, og at en virkelig, det å tegne over seg at alt må stille spørsmål til, ja. At det tvinger oss nærmest da, til å fortsette å stille spørsmål, helt i høy av gode grunner til å stoppe. Ikke sant? Hvertfall når noen forteller meg at nei, her kan vi ikke stille spørsmål for lenger, så må jeg liksom spørre, ja, men... Hvorfor ikke det? Dette er et åpenbart spørsmål å stille. Det er et åpenbart spørsmål, og så vil noen hevde at ja, men det finnes spørsmål du kan formulere som allikevel ikke er meningsfulle. Hva er lukten av gult? Du kan formulere det grammatisk, men det gir ikke mening. Og det er, ja, det er jeg helt enig i, men for meg er ikke, det er ikke åpenbart at spørsmålet hva er den ultimate eksistensen, hva er den ultimate kilden til eksistens? Det er ikke åpenbart for meg at det er et spørsmål av den typen. Men det er et, altså, det er et relatert spørsmål knyttet til det her, og som også går på denne konflikttanken, da, denne konfliktmyten. Det er at du ofte hører utsagn av typen
ja, men vitenskapen har jo vist at vitenskapen viser at om en gang noen sier vitenskapen viser at, og så sett inn tema X, så er det veldig god grunn til å være behandle det med en viss skepsis da. Ikke, ikke for at man ikke skal tro på det, det er helt sikkert noe vettuktig bonde der, men veldig ofte når utsagn vitenskapen viser at brukes i samtaler om kristendom og vitenskap og som argument mot et kristent livssyn, så har det som regel da blitt sneket inn filosofi et eller annet sted på veien. Fordi en av grunnene til at jeg som kristen kan gjøre vitenskap sammen med ateister og muslimer og jøder og altså at vi kan jobbe sammen så godt, er akkurat fordi det vitenskapen handler om, som er utforskning av den naturlige materielle verden, det kan vi gjøre uten å stille oss en del av de dype filosofiske spørsmålene. Hva er den filosofiske implikasjonen av dette? Men hvis noen prøver å på en måte kuppe vitenskapelige oppdagelser, vitenskapelige fremskritt, som argument for sitt ateistiske ståsted, så har de da ofte sneket inn en filosofisk antagelse om reduksjonisme eller materialisme. Det livssynet da, har da kommet inn i deres filosofiske tolkning av naturvitenskapelige data. Så det er, ja, de filosofiske antakelsene har, og filosofiske perspektivene har mye å si da, for hvordan man til slutt leser liksom, naturvitenskapelige fremskritt. Og det er jo gjerne det man merket hos nyateisten også, at de var veldig på dette her å claime og si at «Hei gutta, vi har fornuft og naturvitenskap på vår side». Absolutt. Så hvordan alle dager kan dere, ja, underforstått da, alle som er imot det vi sier her, er egentlig også motstandere av fornuft og naturvitenskap. Det du oppdaget ganske raskt. Ja, og som en kristen så var det på en måte det kjipt. For det, hvis du skulle trodd på det, så måtte du jo oppriktig tenkt at jeg mistet plutselig tilgang til disse tingene her, og hva har jeg da alene meg på? Jo, jeg har noen gamle historier, jeg har litt overtro, jeg har foreldrene mine, jeg har besteforeldre, jeg har noen måter som mennesker lever på, men jeg har liksom ikke så mye mer enn det. Ja, ikke sant? Du blir dyttet, du mister rasjonalitet, er plutselig ikke et argument du har lenger, fordi noen har kuppet det. Og det er en viss sånn kjepphest for meg da, er at det er i disse store, virkelig de dypeste filosofiske spørsmålene, så finnes det ingen a priori mer fornuftig la meg omformulere det. Det ateistiske ståstedet er ikke a priori mest fornuftig. Det er ikke rimelig å anta det som en nullhypotese i en vitenskapelig sammenheng. Når vi studerer ting i naturen, så har vi ofte en nullhypotese, fordi vi har observert lignende fenomener før. Vi har masse data, masse erfaring, gode teorier å lene oss på. Det kan gi mening å si, dette er min liksom nullhypotese, dette er det jeg antar til å begynne med, og så må dataene virkelig overbevise meg i en annen retning før jeg forkaster den hypotesen. Det gir mening, det gjør vi alle sammen. Men det er ikke den typen spørsmål vi her takler. Vi diskuterer ikke et spørsmål om noe som skjer i den naturlige i den fysiske verden. Det vi diskuterer er hvorfor finnes den fysiske verden. Og der har ingen av oss den liksom, ingen kan si at mitt startpunkt er mer rasjonelt enn ditt. Ja. Og ikke bare hvorfor finnes den, men hvorfor har den strukturen den har? Hvorfor har den strukturen deltatt? Hvorfor finnes det regelmessigheter? Hvordan kan det finnes levende skapninger med til siden at noe fornuft, hvordan kan det finnes verktøy der ute som matematikk og logikk som på en eller annen merkelig måte kan anvendes til å absolutt, beskrive den naturen. Men da begynner du å trekke inn data, og det er jo det neste du må gjøre. Da begynner du å trekke inn observasjoner. Du har observert åpenbart at det finnes levende vesener i universet, og universet ser ut til å følge visse lover og sånn. Dette er veldig, veldig relevante data, men allerede før det, vi har alle, dette er bayesianerne i meg igjen som snakker, vi starter alle fra det vi kaller en prior, fra et a priori ståsted. Og fordi dataene våre
tilsynelatende bare fordi åpenbart er veldig intelligente mennesker veldig uenige med ditt og mitt syn. Så åpenbart så er det det oppleves konsistent å få disse dataene. Det er et univers med struktur med levende vesener. Du kan tydeligvis få det til å passe inn i mange livssyn. Og når dataene dine kan passe mange modeller, så betyr det at konklusjonen du lander på vil være veldig avhengig av hva trodde du i utgangspunktet. Hva trodde du før du begynte å ta hensyn til dataene? Og det er der, allerede der, jeg er veldig opptatt av at der er ikke den ene. Det ateistiske alternativet er ikke a priori mer rasjonelt enn et teistisk ståsted. Så ingen kan på en måte claime rasjonalitet på sin side. Rasjonalitet handler mer om når du har tatt noen grunnantagelser. Hvordan behandler du ny informasjon? Du må gjøre det på en ærlig og på en måte en oppriktig måte. Da argumenterer du rasjonelt, men innenfor en modell, ikke sant? Og da går jo den bayesianske modellen ut på at du oppdaterer da, din interne sannsynlighetsberegninger ut fra de nye dataene du får. Ja. Lik at hvis du tenkte at ja, dette var litt sannsynlig før, men så kommer det noen data som øker sannsynligheten på det. Ja. Eller slår den så langt ned at du rett og slett må finne en ny modell. Ja, og så det er liksom det er grunntanken i den såkalte bias-teorien eller bias-setning, er det at du gjennom ny informasjon, du har et ståsted, du har sannsynligheten for X er, jeg tror den er 30%, men så får jeg noen ny informasjon. Kanskje jeg tror at sannsynligheten for at Tottenham vinner ligaen neste år er 30%, så det var veldig høyt, men ok, hadde bare vært så over. Men la oss si 30%, vi er optimister her, sterke i troen. Og så får jeg noen ny informasjon. Kanskje jeg får høre at Harry Kane er langtidsskade. Ok, åpenbart så må jeg nå revurdere den sannsynlighetsvurderingen. Nå synker den til 10%, eller kanskje 5%. Så det er på en måte, den grunntanken er det som skjer i Bayes-teoremet, er liksom sånn sannsynlighetsbasert resonering da. Og det er en, jeg håper å si, en måte å strukturere tanker på som jeg finner ganske nyttig i hvert fall, for å prøve å resonere på en ryddig måte, der du tvinges til å alltid ta høyde for hva trodde jeg i utgangspunktet, og så samtidig på en måte være helt klar på hvilken ny informasjon tar du inn. Og så sier jeg selvfølgelig ikke at jeg klarer å resonere om de store spørsmålene om liv og univers og alt på denne måten. Jeg tallfester ikke disse tingene. Det gjør ingen, men det gir meg et mønster for hvordan skal jeg prøve å resonere om disse tingene. Ja, for det er vel en ganske vanlig kritikk, som blant annet jeg vil litt, at hva gir det noen mening i det hele tatt å prøve å sette en sannsynlighet på hva man tenker om disse store spørsmålene? Hva et hvert tall du på en måte finner på, en viss prosentandel som du finner på, virker litt sånn arbitrær. Men det positive er jo at du kommer til den anerkjennelsen at alle mennesker kommer fra et sted. Vi har hatt en oppvekst, vi har hatt noen forhåpentligvis gode foreldre som har lært oss noen grunnting, og så møter vi noen kloke mennesker på grunnskole, på videregående skole, så leser vi noen bøker, og så oppdateres våre trosbestander da, i henhold til det. Ja, og det her er, ok, vi skal ikke gå ned det kaninhullet som er da diskusjonen om subjektiv versus objektiv bayesianistisk tolkning av sannsynlighet. men bare, altså Vi kan ta den i en side. Vi kan ta den i en side bare til de som studerer statistikk. Riktig. Men det gir deg et språk for å i hvert fall snakke om ikke bare at utsagnet er absolutt rett eller absolutt galt, som er på en måte sånn formal logikk type resonering, men det gir deg et språk for å snakke om at jeg tror et utsagn er mer sannsynlig eller mindre sannsynlig. Og det er jo akkurat den typen utsagn som vi jobber med i naturvitenskap, der ting veldig sjeldent er helt sikkert eller helt usikkert. Vi lever av å jobbe med den usikkerheten, spesielt som teoretisk partikkelfysiker, så må jeg må jo, før jeg i det hele kan begynne å vurdere en teori mot data, så må jeg bestemme meg for om er det verdt, skal jeg investere de to årene på dette forskningsprosjektet, på denne teorien. Jeg gidder jo ikke gjøre det hvis jeg ikke a priori har litt tro på at dette er verdifullt, at dette er en viss sannsynlighet for at denne teorien stemmer.
Så sånne spørsmål om grad av tro dukker opp hele tiden, og da er det for meg som fysiker veldig naturlig å på en måte ta det språket og trekke det også ut til disse filosofiske spørsmålene. Ja. Sånn helt til slutt da, for du er jo en person som har levd med både tro og tvil opp gjennom hele oppveksten, på samme måte som meg og mange andre. Hva har vært din beste tips til unge kristne, eller for så vidt voksne, som opplever mye av det samme? Les litt vitenskaps- og religionshistorie. Det var i hvert fall for meg personlig viktig. Har du noen anbefalinger der? Et naturlig sted å begynne hvis du vil ha norsk litteratur er, synes jeg, den boka som jeg kom over, som var Bjørnar Davidsens Da jorden ble flat, som er en sånn hva skal vi si, en sånn gjennomgang av vanlige myter, vanlige historiske myter, og på norsk og veldig, veldig fin bok. Vi sender åpenbart Bjørnar en faktura etter denne episoden. Åpenbart, åpenbart, det blir ikke billig. Selvfølgelig. En personlig favoritt som jeg da leste litt senere er en bok som heter God's Philosophers av James Hannam, med undertitel How the Medieval World Laid the Foundations of Science, som høres kanskje litt tørt ut, men jeg mener om at det var det er rett og slett en veldig, veldig morsom bok. Det er en veldig spennende bok om der du lærer veldig mye viktig vitenskapshistorie, og hva skal vi si, pre-vitenskapshistorie, og man virkelig får se disse koblingene da, mellom tidlig kristendom og det som etter hvert skulle bli starten på den vitenskapelige revolusjonen. Og det er også en bok som har blitt hyllet av til og med ateistiske historikere, som at de tenker at nå kommer vi i hvert fall utenom dette simplistiske bildet om at det er enten sånn eller sånn. Absolutt, fordi det, ja, det er viktig, altså, i all... Altså, vi kommer fra et ståsted, vi argumenterer for vårt ståsted, men det er viktig å prøve å opprettholde altså man må prøve å opprettholde intellektuell integritet, ikke sant, så langt det er mulig å lese, altså ikke bare les kilder som støtter ståstedet ditt, les også kilder som er kritiske. I mitt tilfelle så var jo det å lese Richard Dawkins noe som endte opp med å styrke troen min, men det var ikke bare fordi jeg leste Richard Dawkins, men jeg leste hans bok, og samtidig så leste jeg en tekst som undersøkte den teksten igjen, og som argumenterte, pekte på svakheter. Så, ok, les vitt og bredt. Ja. Les kritiske bøker, men samtidig les også motstridende perspektiver. Ja, ikke sant, absolutt. Les mye, er vel egentlig det beste tipset. Ja. Og hvis ikke du klarer det, så kan du i hvert fall høre mye på podcast. Det er nest beste. Ja, og ikke være redd for naturvitenskap. Nei. Naturvitenskap, forstått i et samspill med kristendom, kan være et argument for noe som støtter troen din, ikke noe som tror den. Det tror jeg det er mange forfriskende perspektiver innen denne episoden, så jeg tror egentlig bare avslutte med å si tusen takk for at du kom hit, Anders Kveldestad. Tusen hjertelig takk. Det har vært veldig, veldig hyggelig. Hvordan ser karrieren din ut videre? Hva er de neste tingene du har lyst til å kaste ut på? Altså, det jeg har lyst til er jo å få en fast forskerstilling. Det er de som kjenner akademia og forskerlivet vet at det er det alle folk i begynnelsen av 30 årene har lyst til når de jobber med forskning, og det er ganske vanskelig. Så det neste som skjer er at jeg skal flytte et år til London, forhåpentligvis selv i Tottenham og kamper, og jobbe med forskere på Imperial College. Ja, først og fremst for å se Tottenham. Først og fremst for å se, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Der kommer fysikken allerede rekke. Men det jeg jo håper er at det skal snart komme noen data fra CERN eller fra andre eksperimenter, for eksempel eksperimenter som leter etter mørk materie. Noen data som virkelig ikke stemmer med standardmodellen. For da har jeg og en gruppe med 30 andre forskere, vi har utviklet et stort dataprogram som vi da bruker til å analysere nye teorier i lyset av nye data. Veldig, vi gjør essensielt base-teorem her, bare med et gigantisk dataprogram. Så det er på en måte det jeg håper at det snart skal komme noen nye data som gjør at vi virkelig kan få noen spennende resultater ut av det dataprogrammet, og at det da kan hjelpe oss å liksom snevre inn hva er den neste teorien som skal liksom
Hva den neste teorien etter standardmodellen I partikkelfysikk? Hva blir den nye teorien? Det drømmen. Og hva ville det betyde? Hvis dere kom på nytt, ville det betyde at standardmodellen var feil? Eller ville det bare betyde at den må oppdateres litt? Nej, det vil bety at vi får endelig vist at den ikke var komplett. Ofte så det jo sånn I vitenskap at det ikke det at teorier feil, de bare ikke detaljert nok. Einsteins teorier om rom og tid og om tyngdekraft spesielt viste ikke at Newtons teorier var feil. Det viste bare at Newtons teori om tyngdekraft var en approximasjon. Akkurat som klassisk fysikk, Newtons mekanikk er ikke feil, vi bruker det hele tiden, men det en approximasjon, det var en tilnærming til hva som egentlig foregår på liksom kvantemekanisk skala. Så på samme måte så vil det bare, hvis vi finner noe nytt nå, så vil det vise at standardmodellen har vært en veldig, veldig god approximasjon som dekker, som gir oss en god beskrivelse av nesten alle fenomener, men da har vi endelig funnet et fenomen som den ikke kunne beskrive lenger. Spennende, da håper vi på det. Det gjør vi.